Velkommen til dette webinaret her fra FIX. Det 21. september, og temaet I dag bærekraftig utvikling. Vi har mye på programmet, og dere skal få innslag både fra Astrid Sinnes og fra andre, blant annet David Jorus Lier ved SVUiO, og fra noen ungdommer som på Kuben videregående skole. Jeg ønsker velkommen til alle de som med nå I starten, og ber dere kikke på kameraknappen dere som følger med, og kanskje ber dere da sette på kamera underveis. Det gjelder først og fremst Astrid Sinnes, som jeg skal ta inn her nå aller først. Og du kan jo presentere deg veldig kort innledningsvis. Ja, jeg heter Astrid Sinnes, og jeg jobber på lærerutdanningen eller lektorutdanningen på Norges miljø- og biovitenskapelige universitet. Og der forsker jeg på klima og miljø og bærekraft, og hvordan du kan jobbe med det I undervisningen. Og det har jeg skrevet noen bøker om og jobbet med I mange år. Du har, som du sa kort, gitt ut flere bøker, men den siste boken, den handler særlig om klima og ungdom. Og I den anledning så tenkte vi at du skal gi innledningen på dette webinaret, hvor vi altså får en liten smakbit både hva du har jobbet med I forskningen din, men også spesifikt på hvordan ungdom opptatt av klimaspørsmål, og hvordan skolen kan ta fatt I det med tanke på tema bærekraftig utvikling. Så da gir jeg ordet til deg. Takk, Øystein. Ser dere nå, ja, det funker. Tusen takk for at jeg får være med på dette seminaret. Det jo veldig spesielt å sitte her I stuen og stå og snakke til masse mennesker som jeg ikke ser. Jeg har valgt å kalle presentasjonen min fra teoretisk forståelse av problemer til endringsvilje og handlekraft. Utdanning for bærekraftig utvikling I fagfornyelsen. Og det jeg vil snakke om I presentasjonen, det litt hvorfor vi nå må legge opp bærekraftsundervisningen på en måte som gjør at elevene ikke bare får en god forståelse av hvilke utfordringer vi står overfor, men at de også får tilegne seg en endringsvilje og en handlekraft, slik at de kan ta fatt på å løse disse utfordringene. Det helt nødvendig med tanke på den verden elevene skal leve I, og det også et krav nå gjennom retningslinjene I fagfornyelsen. Jeg har lyst til å begynne seminaret med å minne om hvilken verden vi lever I. For to uker siden, ikke fullt to uker siden, så publiserte World Wildlife Fund sin til nå siste rapport om statusen for verdens dyreliv. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så orket jeg nesten ikke å lese den. Men jeg gjorde det likevel før jeg skulle holde dette webinaret. Og det var ikke spesielt oppløftende. Siden jeg ble født for snart 50 år siden, så har det vært en reduksjon I dyrebestandene I verden på nesten 70%. I Mellom-Amerika og Sør-Amerika så har reduksjonen I dyrebestandene vært på mellom 90% og 95%. Og I ferskvann over hele verden så det en gjennomsnitt reduksjon I dyrebestandene på 80%.
Og dette er ikke en situasjon som ser ut til å endre seg med det første. WWF anslår at 1 million arter står i ganske umiddelbar fare for å bli utryddet. Jeg vet ikke hvor mange av dere som har fått med dere denne rapporten og det budskapet han hadde. Sånne rapporter når jo ikke alltid førstesidene på nyhetene. Men vi opplever i større og større grad at nyheter som er knyttet til klima og miljø og hva som er i ferd med å skje med naturen, preger nyhetsbildet. Det går nesten ikke en dag uten at vi kan lese om flommer og branner og med store typer. Og det som det jo også nå er indisier på, er at dette viruset covid kan være fremprovosert av nettopp dette at dyr blir presset vekk fra sine habitat. All den informasjonen vi får i nyheter og i pressen, den gjør noe med oss. Og det er lett å føle seg både deprimert og handlingslammet i denne tiden. Men er det noe vi ikke trenger akkurat nå, så er det handlingslammelse. For det som FN jo slo fast i sin siste klimarapport, var at verden i løpet av de neste, og nå er det bare under 10 år, i løpet av de neste 10 årene må gjennom den største omstillingen vi noensinne har sett, hvis vi skal klare å unngå en global, dette 2-gradersmålet som vi har sagt at vi vil klare. Og så vet vi jo at alle som skal leve i denne store omstillingen, og alle som skal leve i den nye verden, de er i skole nå. De sitter ved pultene i klasserommene. Og derfor så er skolen helt sentral for å få til denne omstillingen. Det at skolen er sentral, det har også FN anerkjent med sine 17 bærekraftsmål. Og mål 4 av disse 17 bærekraftsmålene, det handler om utdanning. Og mål 4-7, det sier at innen 2030 så skal vi sikre at alle elever og studenter tilegner seg den kompetansen som er nødvendig for å fremme bærekraftig utvikling. Det står ikke at vi skal skjønne alle problemene, men det står at alle skal ha den kompetansen som skal til for å kunne fremme en bærekraftig utvikling. Dette er også tatt opp i fagfornyelsen, og i den nye overordnede delen så står det at skolen skal bidra til at elevene utvikler vilje til å ta vare på miljøet. Og videre så står det at gjennom arbeid med tema skal elevene utvikle kompetanse som gjør de i stand til å ta ansvarlige valg og handle etisk og miljøvennlig. Vi kjenner jo også alle til disse 3 tverrfaglige temaene, bærekraftig utvikling, helse og livsmestring og demokrati og medborgerskap, som skal inn i læreplanene, altså som skal inn i fagene i større grad enn før. Så nå har vi, sånn som jeg ser det, et ganske godt grunnlag i styringsdokumentene for skolen, som gjør at vi kan ta fatt på dette, og så gjenstår det nå å omsette disse målene i praksis. Og da tenker jeg at det blir et ganske sentralt spørsmål. Hvordan underviser vi på en måte som fremmer handlekraft og ikke angst? For det, vi skal jo få kunnskap om dette, men hvordan gjør vi det på en måte som ikke skaper helt sånn apati og handlingslammelse? Jeg har jo ikke sånn super mye tid til å snakke om dette her på 15 minutter, men jeg har nettopp gitt ut en bok som handler om dette temaet. Og der er det masse konkrete tips til hvordan en sånn undervisning kan legges opp. Det jeg har tenkt å gjøre nå er å gi et lite bare innblikk inn i forskningen, hva forskningen sier om hvordan en sånn undervisning bør være. En som har forsket mye på dette feltet heter Maria Ojala. Hun er svensk, og hun er psykolog. Og hun snakker om håp, og det å få håp som helt avgjørende hvis du skal utvikle handlekraft. Men så sier Maria Ojala at det er 2 former for håp. En form for håp kan du få hvis du får høre at alt kommer til å ordne seg. Regjeringen har en plan, vi kommer til å få elfly og elbiler, og bare slapp av, dette går fint.
så kan vi jo utvikle et slags håp for tilværelsen, men det fører ikke til at vi endrer handlinger, det fører ikke til handlekraft. Den formen for håp, som Maria Ojala sier, det er viktig at elever tilegner seg, og også, tenker jeg, det er et sånn konstruktivt håp. Og det får vi hvis vi får både informasjon om utfordringene, men også konkrete handlingsalternativ til hva vi kan gjøre for å løse det. Vi må få lære om at det er handlinger, og vi må få lære hvordan vi selv kan bidra med disse handlingene for å løse problemene. Dette kom også igjen i annen forskning. Det er gjort forskning som viser at du kan ha veldig mye kunnskap om noe, veldig mye kunnskap om en problemstilling, men det gjør ikke at du handler hvis du ikke kjenner til handlingsmulighetene. Det kan tvert imot virke pasifiserende hvis du har veldig mye kunnskap om et problem uten å ha noen måte å handle i forhold til det. Så det var litt om lynkjapt om forskningen, og så er det litt om hvem er disse ungdommene, hva egentlig kan de, hva vet de? Og der skal jeg også gå ganske, male med ganske bred pensel. For forskning på ungdom og miljø i Norge er det ikke sånn kjempe mye av, men den forskningen vi har, den er ganske konsistent, altså den trekker i ganske samme retning. Og det forskningen sier, det er at ungdom generelt i Norge har ganske mye kunnskap om klimaendringer og miljø. Dette er jo ikke noe nytt i læreplanene, de har lært mye mer om dette enn generasjonene før. Og så er ungdom også mye mer bekymret enn voksne for klimaendringer og miljøproblematikk, og det er jo kanskje heller ikke så rart, i og med at det er de som skal leve i den verden hvor dette kommer til å skje. Vi vet også at unge mennesker er opptatt av global urettferdighet i større grad enn eldre, og av Norges ansvar som et rikt land for å gjøre noe med dette. Og vi vet at unge folk ønsker å gjøre noe, men at når de blir spurt om hva de kan gjøre, så blir det veldig fort sånn personlig livsstilsvar. At du kan bli vegetarianer, kjøpe brukt, den type ting. Og det er jo viktig, men det handler jo ikke om hvordan du endrer systemene. Nå har det jo etter at denne forskningen kom, så har jo ungdom fått et redskap til å si fra for å endre systemene. Og det har vi alle vært vitne til i de siste årene, det er jo disse klimastreikene. I Norge i fjor, mars, så var det 40 000 ungdom som streiket. Ungdomsforskere sier at dette vil prege en hel generasjon ungdom, disse streikene som har skjedd. Det er det første globale klimaopprøret som har, eller ungdomsopprøret som har funnet sted på de siste årene. Men når jeg begynte å lede etter folk, for jeg ville skrive om folk som gjorde en endring, og gjorde verden mer bærekraftig. Og når jeg begynte å lede etter folk, så lette jeg i utgangspunktet etter all slags mennesker. Men så slo det meg at de som jeg fant, og jeg fikk utrolig mye tips, de hadde en ting til felles. Og det var at de var unge. Og det har slått meg, og jeg har blitt bevisst på hvor utrolig mye engasjement som finnes blant ungdom, og ikke minst handlekraft, som handler om andre ting enn å demonstrere. Unge mennesker starter sirkulære virksomheter. De lever zero waste, og de påvirker gjennom sosiale medier, gjennom Instagram-profiler, gjennom YouTube-kanaler, blogger, vlogging, ting som jeg nesten ikke kan navne på. Og de engasjerer seg i organisasjoner, der er oppsving i politiske partier. Så det skjer utrolig mye blant ungdom. Jeg var med på oppstarten av Grønn Arendalsuke i år, på Klimahuset i Oslo. Og der var også leder av elevorganisasjonen. Og hun uttalte på det seminaret at vi lærer mer om hvordan vi kan få til en bærekraftig utvikling utenfor skolen enn på skolen. Hun sa at det er så mye sånne Instagram-kontoer og plasser og steder vi kan lære om hvordan vi skal påvirke, redesigne, gjøre ting. Men i skolen så lærer vi hovedsakelig om problemene. Og det
Dette er jo også selvfølgelig å male med bred pensel. Her er det jo også store forskjeller. Men forskning viser også at det har vært en stor fokus på at elevene skal få en teoretisk forståelse av disse problemstillingene. Så det jeg hadde lyst til å gjøre i denne boken, det var å se hvordan kan vi bruke forskningen og bruke disse ungdommene til å utvikle en undervisning gjennom fagfornyelsen som ikke bare fokuserer på problemene, men også på løsningene. Så det jeg har gjort er at jeg har beskrevet 6 bærekraftsutfordringer som ungdom har et forhold til. Og det er mat og klær og plast og olje og ja, forskjellige ting. Og så beskriver jeg disse utfordringene på en tverrfaglig måte, for dette, det er viktig å få en forståelse av bredden i disse problemene, og vi skal jo også jobbe tverrfaglig i skolen. Og så har jeg intervjuet unge mennesker som jobber med å løse disse utfordringene, og så viser jeg hvordan det kan brukes inn i undervisningen gjennom fagfornyelsen. Og jeg har tenkt å vise dere også på denne raske presentasjonen litt hvordan jeg tenker at det kan gjøres. Men først så skal jeg gi et lite krasjkurs i utdanning for bærekraftig utvikling. For det som er helt sentralt i forskningen på utdanning for bærekraftig utvikling, og dette er jo en stort forskningsfelt og selvfølgelig omdiskutert om stritt og sånn, men noe av det som går igjen og har gått igjen i forskningen ganske lang tid, det er at vi må tenke helhetlig når vi skal jobbe med bærekraftig skolen. Det nytter ikke å bare ha dette som et lite tema, det er noe som må prege hele skolen og hvordan vi jobber med det må være samsvar mellom det elevene lærer og det de opplever i skolen. Så vi pleier å dele og si at undervisning om bærekraft, det må handle både om å lære om problemene og få en forståelse av problematikken. Og så må vi lære i miljøet, altså vi må forstå hvordan dette har med oss å gjøre. Og så må vi lære å handle for en mer bærekraftig utvikling. Og til slutt så må da også dette tas inn for å endre på skolen. Så basert på det, så har jeg lagt denne lille, enkle modellen, og den tar da utgangspunkt i midten her om forståelsen. Hva handler egentlig dette problemet om? For eksempel mat. Hvorfor er mat problematisk? Jo, for det bidrar til veldig store klimagassutslipp. Måten vi driver jordbruk på og spiser i dag er ikke bærekraftig i det hele tatt. Vi bruker alt for mye kunstgjødsel som skylles ut i vann og vassdrag og gjør at dyrene i vannet dør, sånn som jeg var inne på helt i starten. Vi kaster for mye mat, vi pakker det, vi frakter det for langt. Altså, det er utrolig mye ting som du kan ta tag i når det gjelder mat. Men så nytter det jo ikke å bare lære om ting som er langt vekk. Altså, sojaplantasjer i Brasil. Vi må også få se hvordan dette har noe å si for meg og i mitt miljø. Hvordan kommer disse problemene til uttrykk i mitt miljø? Og bor du på landet der, så har du jo, kan du jo utforske gårder og se hvordan drives gårder. Er det drives de økologisk? Drives de konvensjonelt? Hva sier bøndene om dette? Men du kan også, hvis du bor i en by, se på hvilken mat er der i butikken. Hva er det som selges? Hvordan markedsføres det? Hva skjer i reklamen? Hva legger reklamen vekt på? Legger reklamen for mat vekt på bærekraftsdelen, eller er det pris, eller hva er det for noe? Og så den neste delen å utforske, det er jo hvordan er en del av denne problematikken. For hvis man skal kunne bli en del av løsningen, så må man også skjønne at man er en del av problemet. Så da går det an å utforske hvordan jeg selv påvirker denne utfordringen. Og da er det jo en enkel sak, det som er nærliggende når jeg sitter her på kjøkkenet mitt. Det er å se hva har vi egentlig i kjøleskapet. Hva slags mat er det vi kjøper? Hva slags mat er det foreldrene mine kjøper? Hva legger de vekt på når de skal kjøpe mat? Hvor flinke er vi til å ikke kaste mat hos oss? Eller kaster vi ganske mye? Så kan vi da utforske hva som gjøres for å løse utfordringen. Dette handler jo om dette med håp og vise handlingsmuligheter. I boken min så har jeg vist forskjellige unge folk som gjør ting, men det er jo utrolig mange andre mennesker som jobber med dette. Og det går an å gi elevene i oppgave å lede etter sånne
initiativ i sitt eget lokalmiljø, eller globalt, eller hva som helst. Organisasjoner, politiske partier når det nærmer seg valgkamp, hva gjøres for å løse utfordringene? Det neste spørsmålet er, hvordan kan jeg bidra til å løse utfordringen? Og se på seg selv, hva har jeg lyst til å gjøre? Sea Challenge, som Linda Signe og Karen O'Brien har utviklet, de har jo sett på, gitt hverandre sånn, og som disse skoleklassene tror jeg har vært med på, som kommer senere i dette webinaret, de ser jo på hvordan du kan gi deg selv utfordringer for å endre din egen livsstil. Men det handler jo ikke bare om å endre livsstil, det handler jo også om å påvirke politisk. Så det å kunne utforske selv hvordan du kan bli en del av løsningen, blir da viktig. Og helt til slutt så er det dette med skolen. Hvordan kan jeg ta den kunnskapen jeg har og endre skolen? Hvordan kan skolen endre, bli en del av løsningen knyttet til mat i stedet for å være en del av problemet? Hvordan kan vi få til bærekraftige kantiner? Kan vi få til kompost? Kan vi få til skolehager? Hva lærer vi? Hvilken mat lærer vi å lage i mat og helse? Og nå ser jeg at Øystein sitt fjes dukker opp. Da tror jeg at dette nærmer seg slutten. Så nå skal jeg avslutte med en litt sånn skreide slide. Fordi at jeg synes jeg ble så veldig stolt på denne Arendalsuken av at byråden for oppvekst i Oslo hadde lest boken min og reklamerte for den på Arendalsuken. Så det var det jeg ville si. Takk for meg. Tusen takk, Astrid Sinnes. Det er fantastisk på godt under 20 minutter at du kan klare å vise en sånn engasjement knyttet til dette. Og ikke minst at du også da gir oss en introduksjon på denne tematikken. Jeg tenker at hvis du nå avslutter din visning av skjermen, så kan vi få lov å presentere den siste forskeren som skal være med her. Det er David Jorhus Lier. Hvis du skrur på ditt kamera nå, så kan vi da se deg også her i ruta vår. David Jorhus Lier er på SV-fakultetet og er en av de som har jobbet mye med grønn omstilling også i arbeidslivet. Og takke for deg, Astrid Sinnes, så langt. Vi får se deg igjen når du skal være med i slutten, hvor vi har en liten panelsamtale. Men jeg gir ordet til deg, David Jorhus Lier. For å rett og slett se på bærekraft i skolen, og du har stilt spørsmålet, pedagoger, er de i en særstilling? Vær så god. Tusen takk, Øystein. Det var veldig hyggelig å bli bedt på dette webinaret. Ser dere nå en slide? Det må jeg bare få høre, så jeg vet at jeg har satt opp riktig. Vi ser. Vi ser her, sliden din, David. Ja, det er fint. Så flott. Som jeg nevnte, så er jeg, da, jeg er samfunnsgeograf, og jeg forsker til vanlig på arbeidsliv og på fagorganisering, og i de senere årene så har jeg vært veldig opptatt av hvordan dette såkalte grønne skiftet har gjort sitt inntog i arbeidslivet. Både generelt i hvordan vi forholder oss til hverandre, og jeg håper at det er noen som hører på i dag, både som er skoleledere, men som også er pedagoger, sånn at det jeg er veldig interessert i er forholdet mellom arbeidsgiver og arbeidstaker, og hvordan man samarbeider i arbeidslivet, blant annet om store spørsmål som bærekraft og en grønn omstilling. Og så er jeg også selv underviser. Jeg møter jo hvert år, jeg kommer faktisk rett nå fra en forelesning med innføringsstudenten i samfunnsgeografi, og da tenker jeg på at mitt oppdrag i den rollen, det er å fortelle studentene, og også lektorstudentene som vi har hos oss, hva er det samfunnsvitenskapen kan bidra med, og hvordan kan den være relevant for å løse viktige spørsmål som klimakrisa? Så jeg føler sånn sett at vi er i litt den samme situasjonen som veldig mange pedagoger ute i videregående og også grunnskolen er i. Og jeg er jo ikke alene om å være samfunnsviter og forske på bærekraft. Jeg er jo blant annet med i et større senter nå som heter Include, Senter for bærekraftig omstilling, der
som jeg tror eksemplifiserer en typisk måte å jobbe med bærekraft som samfunnsviter på, og det nettopp å tenke, hva det jeg kan? Hvilken type ekspertise har jeg? Jeg kan noe om byplanlegging, eller jeg forsker på innovasjon, eller jeg forsker på energisystemer, og forsøke å gjøre den fagkunnskapen relevant for spørsmålet om bærekraft. Så nevnte jo Astrid nå også Sea Challenge, som også utviklet av noen av mine kollegaer på samfunnsgeografi, der man forsøker å bruke den kunnskapen man har om forholdet mellom samfunnsendringer og individuelle livsstilsendringer, og bruke det til å utvikle verktøy og metoder for å inspirere til endring hos meg og deg. Så både det å tilpasse sin egen kompetanse er viktig, og også det å inspirere til endring hos andre. Men inngangen jeg har valgt meg når jeg begynte å forske på dette her, som arbeidslivsforsker, det den forsøker å gå litt ut over disse to tilnærmingene. Og det også fordi at jeg tror at det veldig mye bra å si om det å både tilpasse egen kunnskap og det også å inspirere enkeltpersoner, men det vi samtidig vet når vi snakker om det grønne skiftet vi står overfor og bærekraftsutfordringen, det at det ikke bare et spørsmål om kunnskap. Det ikke sånn at hvis vi bare greier å få fram den relevante kunnskapen hos alle de ulike aktørene i samfunnet, så vil systemene endre seg. Det ikke tilstrekkelig. Det en fastlåshet i systemet som gjør at vi må gå videre. Det holder ikke bare å vite, man må også greie å endre. Og det heller ikke i den forbindelse bare et spørsmål om det vi kan kalle personlig vilje. Det ikke sånn at hvis bare alle vi i hver våre liv vil nok, så vil systemene endre seg. De vil endre seg noe, men de vil ikke endre seg nok, fordi den omstillingen vi skal gjennom, den krever systemendring, og systemendring krever jo også et kollektivt aktørskap, og med det ordet så prøver jeg å si at man i stand til å handle sammen. Og det en kjempestor utfordring å lære seg å begynne å tenke også i skolen og i undervisningssituasjonen. Hvordan det vi kan tenke fornuftig om kollektivt aktørskap? Og der mener jeg at elevene egentlig har tjuvstartet, for de har allerede begynt å streike, skolestreiker, og de har vist at man faktisk gjør i en klimakontekst det som nettopp kjennetegner det kollektive aktørskapet, og det jo å fremme krav, og det å organisere seg. Og så vet vi at protester og streiker, de blir lite effektive hvis ikke det også finnes en myndighet, autoritet på andre siden av bordet, som kan møte disse kravene, og som kan være med å løse konflikter. Så her tror jeg det noe veldig viktig vi må lære oss, nettopp å snakke oss imellom som pedagoger, men også selvfølgelig med elevene og samfunnet for øvrig, om det kollektive aktørskapet. Og det min inngang til dette her. Og jeg tenkte skulle si litt om det kollektive aktørskapet først, og det jeg liker å tenke på da, det hvordan klimakampen, den har fått oss til å tenke på nye måter med ulike hatter. Vi kan kanskje kalle det at det krever en ny form for rolleforståelse. Fordi vi kan være bevisste rundt både klima og bærekraft i vår rolle som foreldre, eller som aktivister, eller som studenter, eller som forbrukere. Og alle disse ulike rollene med å utgjøre det vi kan kalle medborgerskapet vårt, altså vår plass i storsamfunnet. Og i litteraturen om medborgerskap så det særlig tre av disse rollene som som får mye fokus. Og det jo da rollen som arbeider, det rollen som forbruker, og så det rollen som velger, altså henholdsvis i det økonomiske systemet og i det politiske systemet. Og min påstand at i disse tre rollene så vi veldig ulikt mobilisert. Hvert fall når vi snakker om klimaspørsmål og når vi snakker om bærekraft. Og jeg tror det har mye å gjøre med hvordan vi opplever handlingsalternativene i disse tre rollene. Så for å eksemplifisere med velgerrollen, så det sånn at når vi hvert fjerde år, eller forhåpentligvis hvert andre år, avlegger stemme ved valg, så har vi gjennom det offentlige ordskiftet fått tydelig for oss at det det klare valg. Her det klare valg mellom handlingsalternativer. Det ulike partier, de har ulike programmer, og i disse programmene så det tydelig at de har ikke samme standpunkt når det gjelder bærekraft. Derfor kan vi ta stilling som velger. Vi vet konsekvensene, i hvert fall noen av konsekvensene, ved å gjøre ulike valg.
Og som Astrid veldig fint illustrerte, så jo det, disse handlingsalternativene, de også til stede I forbrukerrollen. Det vil si at når vi, når vi tar valg som går på våre reisevaner, når vi tenker på maten vi spiser, eller hvordan vi håndterer avfallet, så har vi de siste 10 årene blitt veldig bevisste, helt fra barns alder, at her det konsekvenser, og de har konsekvenser for bærekraft, og de har konsekvenser for klimautslipp. Så her blir vi til ganske stor grad ansvarliggjort I den rollen. Men så tenker jeg da at I denne siste rollen som arbeider, så vi litt usikre. Vi vet ikke helt hvilke handlingsalternativer vi har eller bør ha. Og det gjør at vi kanskje lammes litt I den rollen. Og det jo fordemmende fordi det vi vet at 80% av utslippene på verdensbasis, de kommer faktisk fra noens arbeidsplass. 20% kommer fra privathusholdningene, men 80% kommer fra noens arbeidsplass. Og nå jo det veldig skjevt hvorvidt du jobber I sementindustrien eller på oljeplattformene, eller om du jobber I en skole. Men likevel så det bare for å illustrere at arbeidsplassen, den betyr noe. Og så tror jeg bare for å ytterlig komplisere det litt, så det sånn at når man tenker på seg selv som en fagperson, og ikke minst som en pedagog, så blir denne arbeiderrollen gjerne delt I to. Vi opplever at vi har en rolle som profesjonsutøver, der vi kan utøve vårt virke, og I den rollen ta på oss bærekraftshatten, hvis vi kan kalle det det. Så jeg synes det lett å motivere meg for å utvikle forskningsprosjekter, eller lage en presentasjon som dette her, som går på bærekraft, fordi det mitt fag. Det å undervise, formidle og forske, det mitt fag. Og det samme med lærere I skolen, som nå gjennom nye læreplaner også blir ansvarliggjort, og veldig mange tror jeg har lenge før disse læreplanene kom, vært opptatt av å utvise klimaaktørskap I denne profesjonsrollen. Men så det en annen side også av denne arbeiderrollen, som går på det å være ansatt, det å være en del av en arbeidsplass, og I mange tilfeller også være organisert I en fagorganisasjon. Og det også en veldig mektig rolle, men det en rolle der hvor vi ikke helt sikre på hva vi kan gjøre for klima. Og det kjenner jeg godt på selv også. Jeg synes det mye lettere å lage denne forelesningen enn det å tenke at jeg skal gå på neste møte I Norsk Tjenestemannslag og begynne å fremme noen klimasaker I den forbindelse. Så det her tror jeg gjenkjennelig for flere. Men så det også sånn at det finnes alternativer. Det finnes både måter å engasjere seg på arbeidsplassen og I fagforeningene, og det her det I ferd med å skje veldig mye på kort tid, og derfor har jeg lyst til å bruke resten av dette innlegget på å oppfordre til å se disse mulighetene. På Universitetet I Oslo så var de ansatte I gang med et klimaopprop for et år tilbake, hvor kravet var at vi måtte halvere antall flyreiser. For det en ting som virkelig har et klimafotavtrykk for oss I høyere utdanning, så det all den forsknings- og konferansereisevirksomheten som med og skaper store utslipp gjennom flytrafikk. Det også sånn at jeg var med I år å gi ut en bok som heter Grønne tariffavtaler, som viser hvordan handel og kontor og andre fagforeninger kan jobbe helt konkret med å få inn klimakrav I tariffavtalene. Og nå ikke det så tydelig her, men den lille teksten på siden her også et utdrag fra hovedavtalen mellom kommunenes sentralforbund, som da forhandler på vegne av kommuner utenfor Oslo, og fagforeningene om at, jeg kan lese her, partene enige om at klima- og miljøtiltak som fremmer bærekraftsmålene inngår som en del av partssamarbeidet etter hovedavtalen. Så det den sier at partene enige om at dette må man faktisk snakke om og ta felles ansvar for, på arbeidsplassene. Og utdanningsforbundet, de på ballen, og de har utviklet en egen temaside på sine nettsider, kjempebra, og også veiledere, som viser klart hvordan man som tillitsvalgt og som organisert arbeidstager kan være med å forme klima- og miljøtiltak på arbeidsplassen. Og det krever jo, det forutsetter jo en velvilje hos skoleledelse og på arbeidsgiversiden, altså kommunen. Og mitt inntrykk at her det ofte, I visse bransjer, så det gjerne arbeidsgiversiden som har kommet lengst I å tenke og snakke om dette her. Så det ikke gitt at dette må komme kun fra
organiserte ansatte, men jeg føler at det er viktig at vi som er ansatte I disse institusjonene er med og legger premissene. Så her det veldig mange ting man kan starte med, og jeg skulle gjerne ha tid selvfølgelig til å gå konkret til verks og si hvordan man kan utvikle klimaregnskap på arbeidsplassen, og hvilke type krav om pendlerfratrekk eller grønne innkjøpsordninger som kan gå inn I tariffavtaler eller være en del av det lokale, det vi kan kalle det lokale grønne partssamarbeidet. Men jeg tror ikke jeg har egentlig tid til å gå så mye inn I detaljene nå. Men det som kan være en god start, det at man på skolene viser at man lar de tillitsvalgte eller fagorganisasjonene utnevne noen klimarepresentanter som med og tar beslutninger sammen med skoleledelsen om ting som går på klima og bærekraft. Og så håper jeg at I løpet av noen få forhandlingsrunder nå har det jo blitt forsinkelse på grunn av covid-19, og mye var jo forhåpentligvis skulle skjedd I år, men som kanskje trenger litt lengre tid på å sette seg, men at ved at man får bestemmelser inn I tariffavtalene, så kan vi I større grad slippe å finne opp kruttet på nytt I alle mulige ulike lokale sammenhenger og på arbeidsplassene, men her at man kan etter hvert få føringer fra avtaleverket, og at det gjør det mye lettere å være en ildsjel lokalt, for det jo helt vesentlig at man har ildsjeler som faktisk tar tak I disse rollene, og som gjør noe ut av dem. Og hvis dette skjer, og det håper og tror jeg kommer til å skje I løpet av noen år nå, så man ikke alene når man da I denne arbeiderrollen på arbeidsplassen. Da vet man at det et system for å kunne oversette initiativer og forslag og gode tiltak lokalt inn I samarbeidet mellom partene, og etter hvert også kunne være med å skape systemendring, fordi at man baker dette inn I måter å jobbe på, avtaler som gjøres på et høyere nivå. Så med det så har jeg egentlig bare lyst til å slå et slag for det jeg liker å kalle for grønt partssamarbeid, som en bevisst en ansvarliggjøring av, I dette tilfellet, skoleledere og lærere, om hvordan man kan inngå avtaler om klimatiltak lokalt. Og det, jeg synes det særlig viktig fordi at det en ting vi har lært av klimakampen de siste årene, så det at klimakampen og bærekraftsspørsmål, det handler ikke kun om vinn-vinn-situasjoner. Det ofte situasjoner der man må bli enig om en byrdefordeling, Det ofte situasjoner der det konflikt, der det forskjell på hvordan dette treffer en pendler som helt avhengig av bil, og en person som bor rett rundt hjørnet av skolen og gjerne sykler og tar imot en støtte til sykkelreparasjon for eksempel med glede, mens andre føler seg kanskje litt skvisa når man gjør slike klimatiltak. Og da må man ha verktøy for å løse konflikter. Og jeg tror også det en veldig fint forbilde for elevene å se at skolene ikke bare underviser og lærer bort om bærekraft, men også viser at man tar disse viktige spørsmålene inn I sin egen drift og faktisk har en god kobling mellom liv og lære. Og det gir også heldigvis håndfaste resultater som gjør at man faktisk kan se effektene av at man tør å snakke om disse spørsmålene I forum der man har reell medvirkning og der man har et slags lokalt demokrati. Så med det så tror jeg setter ordet tilbake til Øystein. Tusen takk for det, David. Og det var en utrolig god og visuell fin presentasjon som på mange måter gir oss et bilde av hvordan vi har ulike roller og hvordan hver rolle egentlig en viktig bit av det store klimaregnskapet. Du ser på webinar til FIX, som denne mandagen gjør webinaret om bærekraftig utvikling I samarbeid med NMBU og SV-fakultetet ved Universitetet I Oslo. Og klokka 3:10, og vi har lovt dere et innblikk fra skolens side. Og ofte har man gode planer for hvordan man skal gjøre det, men jeg kan be Martin, som jo prosjektleder I et stort prosjekt, et prosjektarbeider I et stort prosjekt som heter SEAS, om å skru på skjermen, og der har vi deg med. David, kanskje du skal gi ordet til kun Martin og meg, og så skal jeg hekte både Astrid og David inn på slutten av dette webinaret. Martin, du ansatt ved Institutt for lærerutdanning og skoleforskning, og der du med et stort prosjekt som heter SEAS. Kan du si noe om det prosjektet, og også kanskje starte med
bitte liten anekdote om hva som kan skje på en skole når man skal ha med elever. Takk, Øyvind. Kan dere høre meg nå? Ja. Ok. For det første så er det veldig viktig å si at jeg ikke er prosjektleder på CS-prosjektet, eller CIS-prosjektet som vi også sier, men en av flere som er med på det prosjektet. Det er nok Erik Nein, professor på Institutt for lærerutdanning og skoleforskning, som er prosjektleder. Jeg selv er ansatt som postdoctoral researcher i prosjektet. Apropos det som kan skje når man har et seminar som er digitalt og spredt fysisk over hele byen og kanskje utover det, er at to elever som egentlig hadde gledet seg veldig til å være med, og som for så vidt også har vært med på begynnelsen, og som er to av de ildsjelene som David snakket om akkurat nå, plutselig ringte meg underveis i seminaret for å si at det er brannalarm i skolen sin, som er Kuben videregående skole, og alle måtte rømme ut av skolebygget, og med det måtte de dessverre gå fra seminaret vårt og hadde ikke anledning til å komme tilbake. Bare så det er sagt. Og egentlig så var tanken at jeg som nå representerer CIS-prosjektet på Institutt for lærerutdanning og skoleforskning skulle være med og støtte under dem, og de skulle egentlig hatt denne plassen her. Men nå som de har gått, så har vi kanskje et par minutter til overs for å si litt mer om CIS i seg selv. CIS er et EU-finansiert forskningsprosjekt som har sitt sete her ved Universitetet i Oslo, men vi bygger opp et nettverk på tvers av seks forskjellige europeiske land, deriblant Belgia, Estland, Sverige, altså Østerrike, for å jobbe med et av kjernebegrepene som er skole i verden. Hvordan knytte bånd mellom skolen som institusjon og mellom lærerne og elevene på skolen, for så vidt også foreldrene på skolen, og lokalmiljøene sine. Hvordan bruke lokalmiljø og eksterne aktører i lokalmiljø for å fremme alle de temaene som vi allerede har vært inne på i dag. For å fremme en bevegelse fra angst mot handlekraft, det vi snakker om som agency på engelsk, som kanskje kan godt oversettes til handlekraft på norsk. Hvor tar denne overgangen fra lammelse til handlekraftsted, og hva skal til for at dette skal skje i en sammenheng der undervisningen tar sted i verden. Som eksempel så jobber vi altså da med Kuben videregående skole og med en videregående skole i Fredrikstad som er med på diverse prosjekter. Blant annet så er Kuben med på et prosjekt som har både Sea Change, altså det som allerede blitt nevnt av både Astrid og David som en samarbeidspartner, men også det nye klimahuset på Tøyen, og også fremtiden i våre hender. Og i Fredrikstad så er det nå en aksjon som foregår, som handler om å bygge det som heter Håpets katedral. Dette begynte i en drøm av en aktivist for 3 år siden, som gikk langs en av strendene nede i Fredrikstad, og så all den plassen som ligger rundt, som gjorde at hun drømte om å skape både et kunstverk, men også et offentlig sted, som kan både representere handlekraft, men også som kan dra inn lokalmiljø for å gjøre noe konkret med den problematikken. Og da ble en videregående skole i Fredrikstad med på å bygge dette, og i det dette foregår akkurat nå, så er CIS-prosjektet med på å både være i en foregående samtale med lærerne, men også med elevene, og med de som driver Håpets katedral, for å utforske hvordan endrer dette synet på, og praksisen av undervisningen in real life, in real time. Og siden dette foregår akkurat nå, så kommer vi til å snakke om resultater. Det er for tidlig for det. Men dette bare for en kort taste bite av det som foregår nå.
Og Øystein, du muted. Nå virket knappen. Tusen takk, Martin. Veldig fint at du kunne gi oss rammene for CS-prosjektet. Vi går mot slutten av dette webinaret. Jeg har lovt at vi skulle ha med David og Astrid igjen, og jeg har lyst til å prøve å oppsummere så langt, selv om det blir en alt for enkel oppsummering. Kanskje Astrid og David også blir med oss på video, slik at vi ser dere. På den ene siden så har du, Astrid, snakket om hvordan enormt store problemstillinger kan på en måte være tema i skolen, og hvordan ungdom selv egentlig tar initiativ som strekker seg langt utover hva skolen kan prøve å få tilpasset sine rammer. Og på den andre siden, David, så har du snakket om både det å utøve en profesjon, lærerne står på en måte i profesjon, men de er også en del av et fellesskap som arbeidstakere, og hva de kan gjøre i det fellesskapet. Men jeg har lyst til å stille to spørsmål mot slutten, og det første spørsmålet det kom ganske tidlig i chatten. Det er Eirik Kåsa Eliassen som spør, og har da sendt spørsmålet slik at det kommer opp til alle i panelist. Dere finner chatfunksjonen nederst, og kan der stille spørsmål i chatten når vi har da disse 10 minuttene som avslutning til en samtale. På mange måter så har jo skole vært synonymt med eksamen og uteksaminering. Og nå har vi snakket om noe grensesprengende i mange ulike dimensjoner. Et grensesprengende forskningsprosjekt, ulike roller som på en måte sprenger hva vi er vant til å tenke i, når vi tenker på ditt innlegg, David. Og så har du snakket om hvordan disse temaene egentlig sprenger skolehverdagen litt, Astrid, slik som jeg i hvert fall kan forstå det. Kanskje er spørsmålet først og fremst rettet til deg. Hvordan kan man sikre at man altså kommer gjennom fagene, og dette gjelder kanskje særlig videregående skole, når man jobber med et utgangspunkt som er en virkelig utfordring, bærekraftig utvikling, og ikke pensum og eksamen? Altså, hvor langt kan man strekke et sånt tema, som er kjempeviktig, i skolen, før kanskje både foresatte og elever sier, nei, nå må vi jo ha om litt andre ting, for vi skal jo ha eksamen. Jo, det er jo selvfølgelig mye viktigere med skolen å kunne stå på eksamen enn å kunne leve i verden, selvsagt. Så det må vi passe på. Nei, det var en spøk. Men altså, her jeg tror ikke at det er så grensesprengende. Dette er jo nå først og fremst tema inn i læreplanen, sånn at man skal undervise disse temaene. Så mye går jo på å se hvordan du kan knytte dette til tema som allerede er i læreplanen. Og nå er det jo lagt opp til i læreplanen at det skal bli lettere å jobbe tverrfaglig. Så en del av de tingene som for eksempel før var inne i naturfag, som jeg kjenner best, det er jo nå i samfunnsfag. Så da handler det jo om å klare å se den tverrfagligheten, og det er det eksempler på skoler som har gjort. Vi jobber med 4 store videregående skoler. En av de skolene har i flere år jobbet med å lage store tverrfaglige prosjekt knyttet til dette. Og der er flere fag inne, og de dekker enormt mange kompetansemål. Og det går absolutt ikke dårligere på eksamen for de elevene som har vært med på dette tverrfaglige prosjektet enn ellers, snarere tvert imot. Takk til deg. Martin, du jobber jo med prosjekter som du sier startet i en drøm. Altså, er det grenser for hvordan disse prosjektene kan ta form og for så vidt forhandles fram med elever? Det er et godt spørsmål. Altså det spørsmålet du tok opp med Astrid, det er jo noe som stadig dukker opp også i samtalene, spesielt med lærerne som føler at de allerede er i en presset skolehverdag. Så på en måte det institusjonelle rundt er en grense som alle de som er involvert erfarer daglig. Men utover det så erfarer vi også at det er uhyre egentlig en grenseløs ønske etter å kunne bidra innenfor de rammene som er, og delvis også kunne sprenge de rammene. For eksempel nettopp å jobbe tverrfaglig og skape fora hvor lærerne kan snakke seg imellom om hvordan kan vi bruke dette prosjektet for å fremme denne samtalen, dette prosjektet på tvers av fagene.
og skape synergieffekter. Dette en måte å sprenge grenser på. Det andre at det fører til at elever som vi som egentlig kunne og burde ha vært med oss i dag, plutselig kommer opp med egne prosjekter, egne ideer som springer ut av de samtalene som tar sted innenfor de rammene som som igjen sprenger de grensene de spør om. Og det på en måte en måte å tilnærme seg det spørsmålet som jeg så vidt nevnte i begynnelsen om agency. Altså agency som en evne til å se hvor mulighetene innenfor de rammene som og hvordan kan vi gå utover det, og hvordan kan vi skape nye muligheter innenfor det. Og på denne måten også sprenge noen grenser og skape nye rammer for hva det vil si å danne og dannes for bærekraft i våre dager. Tusen takk, Martin. Jeg har lyst til å vri på spørsmålet til... Kan jeg kommentere litt på det, Stein? Ja, jeg tenkte det. Vær så god. Ja, for jeg vil gjerne ta litt tak i det som Martin sa. Jeg synes det var veldig interessant. Du nevnte jo det med at liksom det institusjonelle legger jo noen rammer for hva man faktisk kan gjøre. Det mulig at det litt dårlig dekning for meg her. Men så det institusjonelle blir liksom begrensningene for aktørskapet, altså du kalte det agency. Men det som hadde vært veldig fint, både med hvordan man jobber som pedagoger, hvordan man viser elever og studenter at endring kan skje, så det jo ved å greie oss vise at disse institusjonene ikke bare en begrensning. Hvis man greier å jobbe med disse institusjonene, så kan de også bli muliggjørende. Altså de kan gjøre at små endringer blir mye større endringer. Og jeg tror at det noe som elever og studenter trenger å se. Så ikke dette koker så mye ned til ildsjelene og det umiddelbare og liksom mobiliseringen der og da, men at de også ser at ved å få institusjonene til å spille på lag med de gode initiativene, så blir endringene varige, i hvert fall mer varige, og de kan ha større effekt, og de kanskje tar litt ut av dette veldig tyngende, tror jeg, individuelle ansvaret som man ofte føler i tidsånden, at man liksom skal bære verdens skjebne på egne skuldre. Så det egentlig min oppfordring, at vi greier å utfordre institusjonene til å være muliggjørende, ikke bare begrensende. Tusen takk, David, og det et veldig godt perspektiv, for det jo selvfølgelig i hvert fall slik det finner seg i velfungerende organisasjoner, et enormt handlingsrom på hva man kan få til. Så ut som du hadde en kort kommentar, Astrid, i stedet når jeg og David, jeg tenkte jeg skulle gi ordet til deg nå. Ja, for jeg tenker jo at dette utfordrer jo oss som jobber i lærerutdanningen i veldig stor grad. For det at når det skal endres i skolen, så må vi jo også endre lærerutdanningen. Og vi må endre skolelederutdanningen, tenker jeg. For å kunne jobbe på denne måten, så må det legges opp til det må åpnes for nye måter å jobbe på. Der skoleledelsen helt sentral. Og det tenker jeg har vært veldig liten oppmerksomhet knyttet til. Og det et langt lerret å blekke. Og kanskje har noen fått noen ideer her i dag. Det som også kanskje kan nevnes jo at dette jobbes det med, men kanskje igjen da, som David inne på, at det ikke ildsjelene på hver enkelt sted, men at dette må bli en del av selve organisasjonen og drives innenfor en mer systematisk utvikling. Vi begynner å nærme oss avslutningen i dag. Det har vært både spørsmål av oppklarende karakter, som vår produsentansvarlig i dag, Rusnak, har svart på i chatten, så dere som har lyst til å bla gjennom den nå før jeg lukker dette her, det fullt mulig å gjøre ved å bare åpne chatten som dere har som funksjon nederst i bildet. Så ser jeg også, det går kommentarer på nettopp at det du har, sa Astrid, og det kommer mange kommentarer på innlegget ditt, de tankene tar man inn i lærerutdanningen, blant annet på NTNU det kommentert på her i chatten. Så det jo noe av håpet, og til alle dere som ser på live nå, så har dere kanskje tidligere også kommet over webinarene til FIX, som altså ligger på vår YouTube-kanal, og dette vil også ligge på vår YouTube-kanal i morgen.
Jeg benytter anledningen til å takke dere, Martin, David og Astrid, for veldig gode innlegg. Det har vært litt ulike perspektiver, og kanskje de som hadde håpet at de skulle få et ferdig opplegg nå på 4 timer om bærekraft i skolen, de går litt skuffet herfra. Men de som har fått løftet blikket litt, eller i hvert fall kommet hit med et ønske om å få løftet blikket, de har kanskje fått noen nye tanker og verdier. Så med det så tenker jeg at jeg sier ha det til dere, slik at dere skrur av kamera, og så skal vi se litt fremover her i Fix, for det kommer flere webinarer av denne sorten, og de kommer om ikke så lenge. Det første webinaret er rett og slett om neste tema, og det er livsmestring. Da er det rett og slett flere aktører også inne, og da skal vi begynne det webinaret med rett og slett å spørre hvordan står det til med ungdommen i dag? Og da er det NOVA med sine data fra Ungdata som skal svare på det. Så skal vi også høre fra en skole, og vi skal få en lærerutdanner som ser på læreplanen hvordan ulike temaer kan arbeides med, som for eksempel livsmestring, inn imot kompetansemålene i læreplanen, både i fag og delvis på tvers av fag. Takk for i dag.